See you next time. Programmet presenteres av Freja. Programmet presenteres av synsundersøkelsen hos Specsavers. Let us never lose sight of what this is. Folk føler jo det komme. That is extraordinary! Som en skygge som brer seg over byen. En spenning I lufta. It is about wearing the colors and beating the other lot, us and them. Endelig det Manchester Derby. It is Derby Day. Programmet presenteres av Pizzaristorante Speciale. Programmet presenteres av radiokanalen P11 Dance. Dance-klassikere fra 90- og 2000-tallet.